Der ble det. Ja, nå er vi ute på en liten reise her for å forevige Oppdølstranda før hun blir stengt. Hun stender vel om 3 uker. Den 15. august 2014 så skal åpne en ny tunnel. Og i dag er det 23. juli 2014. Og vi skal forevige hele stranda. Vi har begynt øst opp i Modaland. Og til det nye partiet nedover her først. Det er over mot der innslaget til ny tunnel begynner. Og da må vi svinge til her. Der er det stengt. Fremdeles ikke ny tunnel, selv om man egentlig for så vidt er ferdig. Så nå kjører vi nedover mot Oppdøl. Da er veien her, den skal bli en kommunal vei etter hvert. Ny tunnel åpnet. Da blir det atskillig mye mindre trafikk her. Så nå så er det ganske tett trafikk. Etter hvert så kommer vi forbi Horvika og begynner på det partiet som skal bli stengt for all trafikk etter hvert. Det blir vel bare syklister og gående som får komme gjennom der i fremtiden. Det er det vi skal forevige på den reisen her. Her er nedkjøringen til Oppdøl. Snart kommer vi ned til rasteplassen på Oppdøl, så hvis nok er noen som har store planer om å gjøre noe med. Og her ser vi at det står en campingbil her. Her ser vi Sunndalsfjorden og inn mot Sunndalsøra. Her går det folk faktisk og fotograferer. Det er turister sannsynligvis. Jeg mest tror de er ute i sommer enn oss. Nå må vi komme ned til Horvika. Vi kommer ganske straks dit veien blir stengt om 3 ukers tid. Det kommer vel til å bli akkurat her. Så nå har vi begynt på den delen som ikke kommer til å være en vei lenger om en måned. I hvert fall ikke en offentlig vei. Her kommer vi til Førstunnelen. Midtbekkentunnel. Vi kjører inn i den tunnelen. Så vi får med oss det av. Vi oss tunnelåpningen.
partiet der det kom et stort stenras for 6 år siden og holdt på å tok livet av Roger Snekkevåg. Det var det som var det avgjørende for at det var satt i gang fortgang i det arbeidet med å få laget en lang tunnel gjennom stranda her. Nå kjører vi inn i tunnelen her. Tunnelutslaget i tunnelen her. Her kommer vi ut av tunnelen. Vi kom i Sandvika. Sandvikelva. Her er tverrslaget inntil Nytunnelen. Ser vi på øversiden til veien fangnett for å fange opp sten. Her kommer vi til rasoverbygget straks før Fonja-tunnelen. Kjører vi inn i Fonja-tunnelen. Siste biten inn på øra. Sunndalsøra. Kommer vi inn på Sunndalsøra. Her er vi Likkharyn, så det heter. Markeringsplasser, så det skal opprustes og forskjønnes når tunnelen er åpnet. Så nå er vi fremme på øra der Nytunnelen kommer ut igjen. Det er rett til venstre her.